Da står vi her utenfor Fleisch Hotel og venter på ingen ringer enn Eivind Bærulsen. Ja, kjempespennende. Kjempespennende. Opp i elven med han og nymfe litt. Det blir spennende. Jeg gleder meg til det. Det ser jeg veldig frem til, og han har vært en av de som har inspirert meg veldig mye. Han har sett mye av det han har laget, og veldig flink på å engasjere. Absolutt. Så det blir kjempegøy å møte han. Jeg har aldri møtt han personlig selv. Der kommer det. Hallo! Hallo! Er det her det er ørretfiske? Ja. Yes. Hei, hei. Så koselig, ja. Strekke litt på ossen. Hei, Henrik. Eivind. Hyggelig, hyggelig. Erlend. Erlend, hyggelig. Hyggelig. Ja. Det var 7 drake timer, det. Ja, det er bra. Nå fin tur. Veldig fin tur over vidda. Supergira. Sett vak, faktisk. Oi. Og da begynte... Da kjenner man det. Da kjente jeg det rykka i kastearmen. Ja. Veldig bra. Jeg har klart å være med opp i Strandelvi. Det blir spennende. Det er jo helt nytt for meg dette nymfefisket da, på det vi skal gjøre nå. Så jeg gleder meg skikkelig til å komme meg inn i det. Vi gleder oss veldig, vi også. Absolutt. Jeg tror egentlig vi kan bare hive oss i bilen. Du, jeg har gjort meg klar. Jeg hadde lunsj klokka 10, så nå henger baderne og alt er klart. Pølser i kjøla. Skal vi stikke? Vi gjør det. Ja. Vi gjør det. Ja, er du klar? Ikke helt. Nesten. Ja, det er vel noen ting jeg burde vite før jeg går ut i elva, vel? Ja. Ja, hva er de viktigste tingene å tenke over nå, som du tenker, Erlend? Kjempelav vannstand nå da. Absolutt fiskebart. Men kjempelav vannstand, så vi er veldig klart i vannet. Det ser jeg. Det er jo gin-klart. Ja, så viktigst av alt, alltid, ikke skrem fisken før vi fisker på den. Det er jo mitt mantra omtrent. Det er jo superviktig. Så jeg tror det blir veldig viktig i dag. Og med den type teknikk som vi skal ut med nå. Ja, hva slags teknikk skal vi bruke da? Jeg har jo ikke noe insight har jeg, men ikke mye. Nei, vi skal nymfe. Og vi skal litt over på det som blir kalt både euronymfing og moderne nymfing. Det blir kalt mye rart. Men jeg liker å kalle det for europeisk nymfeteknikk. Det er egentlig en mix-up av veldig mye, men det er egentlig en måte å rigge på som gjør at vi kan drifte nymfene våre på veldig mange forskjellige måter med samme rigge. Ja. Men det avhenger av at vi kommer ganske tett på fisken. Ja. Så det er ikke noe 20-meterskast her nå? Ingen 20-meterskast. Det er ganske kort avstand til fisken, og jeg lover deg, når du biter på en ordentlig fisk, close på, liksom? Ja, det er full kontakt, og jeg pleier å si at dette er et veldig personlig fisk. Det føles som et veldig personlig fisk. Jeg har det samme som du da, at jeg ser ikke den der indikatoren. Nei, det var veldig vanskelig lys når du kastet den oppover. Oi! Å, fy. Får jeg opp den, Henrik? Får jeg opp den? Jeg skvatt så jævlig. Nå var litt sånn skjørett, så var, du det? Eller var litt for mye, holdt litt langt nede på stanga. Det kjennes jo faen verken. Jeg tror ikke han vet ikke at han er huka. Han visste ikke at han var kroka, så det. Hva var det som skjer her? Det var veldig fin ørret. Se på prikkekanten, så har den lille blå flekken med øyet. Det her er den. Henrik, dette er gøy. Det er noe helt unikt. Det er en egen greie, altså.
stå sånn og så bare, ja, ser du den strømmen der, altså? Ser du den der, eller? Der står den sikkert. Euronymfing, kom igjen. Du som sitter der og venter på alle Eurivillian i Hemsila. Ja, hørte du det, eller? Kommer i elva og fisk med nymfe. Så langt du får den. Ja, bare bruk denne lille bakgrunnen her, for det er verdt å synke fluen. Få de ned der. Ja, og så bare føre det inn i en strømkant, og så... Jeg skal prøve. Parkere den oppi der. Ja, biter oppi det. Ja, biter oppi det. Den er store, altså. Jeg tror ikke han får tid til å komme seg ut av ebbrenningen før det smeller. Så det er liksom... Dødt. Ja, det er den du må få. Nei. Nei, ser den. Ja! Hei! Det var etter boka, da. Det er så deilig når liksom du får, jeg så jeg hadde et bra kast og fikk en med. Du kjenner det på driften med en gang. Ja, du merker det med en gang. Det var den oransje huet. Klarvannsflua. Altså jeg har mine år i elva, men på mitt vis, av den gamle typen vi snakket om da, med ufortinga nymfe og splitthagl. Ja. Det var det gikk på, så gikk det gjerne en pheasant tail eller harørenymfe er jo legendarisk i noen elver jeg kjenner. Ja, men altså... Vi er ikke der nå, er vi det? Jo. Vi er på pheasant tail. Vi er på pheasant Og tail, vi ja. er fortsatt på harøre. Ja, vi er det, ja. Ja. Moro. Men gjerne varianter av det. Ja. Og i stedet for å ha et splitthagl med bly, så har vi vekten på den. Jeg har skjønt det er noe jiggkroker type, hva heter det? Bruker mye jiggkrok. Jiggkrok, ja. Da får du fluen til å gå det som jeg liker å kalle rett vei. Opp ned. Det blir jo samme som jiggfiske etter abbe. Det blir jo samme tanken, ikke sant? At den skal gå med kroken opp da, eller? Og gå med kroken opp, så du kan fiske nærme bunn uten å snegge, altså sette det for ofte fast. Samtidig så synes jeg han kroker veldig godt, for han kroker veldig ofte i overskjeven på fisken. Ja, sånn. Det er mye å sitte kroken i. Selvfølgelig krok. Jeg er sånn mottageløst. De kjører det, sant? Ja, jeg kjører ganske konsekvent på det. Så nei, hovedforskjellen er jo det at man ikke bruker et ekstra lodd for å få ned fluene. Man bruker gjerne fluen for å få ned fluen. Ja. Og at man er tettere på fisken enn det gamle nymfefisket. Det er luringen her. Ja, det er så fine røde prikker. Er det der en elvefisk med få prikker? Det er en elvefisk med få prikker. Jeg synes han holder på å få gytedrakt. Det var gøy, det.
Det var ikke noe... Good. Good. For et herlig take. Jeg lot den gå skikkelig dypt. Så kjente jeg, det var ikke noe sånn lite take det, at den rappa til. Og de stengene er så myke, vet du, så du kjenner hver minste lille lyd. Skal vi prøve å ta en til da? En til? En. Du var jo så snill at du har jo stilt med stang til meg. Så jeg vil gjerne prøve, for du har jo brukt litt tid på å finne ut hva som funker. Absolutt. Ja. Så her har du da så hva er det jeg har her da? Jo, du har en 10-fot klasse 3. Ja. Så det er en lett klasse. Klasse 3, ja. Ja. Steike. En lett klasse. Er det sånn at det er jo så mange som tenker på at klasse 3 kan du ikke kjøre stor fisk på? Men det tror jeg egentlig bare er, det kan du virkelig. Absolutt, og det handler jo ofte veldig mye om hvordan man kjører fisken. Og med 10 fot kontra 9 fot, så får du faktisk en stang som jobber med deg i enda større grad når du kjører større fisk. Så kjenner jeg jo det er en litt annen aksjon enn det Berlesen er vant til i sjøen. Ja. Her er det ikke tunge fluer og tunge linjer vi skal gå med. Nei. Selv om det er vekt på fluene, så er stangen forholdsvis myk. Det er egentlig en halvaksjonsstang. Så når det er 10 fot, så kan den føles veldig myk, men det er en veldig, veldig følsom stang. For jeg ser jo det, hvis jeg skjelver litt på han, og så ser de tuppen med en gang, og det er jo det vi vil ha, den der altså den ekstra følelsen da. Absolutt. Ja. Det kan jo være ekstremt visuelt og ekstremt spennende. Ja, det var en fantastisk opplevelse. Hadde jeg jo Erlend bak meg, og så spottet vi fisk. Og den var liksom så trygg på seg selv. Han hadde høy skjørtlitt, så han ble liksom stående, ble ikke skremt. Så jeg fikk jo mange forsøk på den, så til slutt så bare gikk en litt til siden, gatt over, og så. Det var jo en fantastisk opplevelse. Så det er jo utrolig visuelt. Altså, det er jo fisk på 1,5 kilo. Ja. Åja, såpass. Så det var utrolig gøy. Ja. Og i tillegg du ser fisken, du ser han åpne munn, du ser han tar flua, du ser hele, og så kjenner du det i... Det er ikke en sånn en liksom. Nei. Du har det hele tiden i... Veldig kontrollert, sant? Og du har egentlig kontroll på hele situasjonen, så du føler at du behersker noe når du får de tingene til da. Det er mye å tenke på. Det er mye med føring og du skal ha. Jeg pleier å si det at tørrfluefiske er ganske enkelt. Ja, du ser jo hvordan han vaker, du vet hva han spiser. Det er liksom... Nettopp, mens nymfefiske, det er litt flere dimensjoner i det. Ja. Man må tenke litt under vann også. Det er det. Så veldig spennende fiske. Når jeg begynner å snakke om hvite steiner, jeg tror fisken står på den. Du kan virkelig gå i dybden av det særeste av det særeste. Du får nesten aldri tilfredsstilt. Selv jeg da, som har holdt på i så mange år, jeg får et nytt kick. Fy fader, de bøyer seg de stengene! Jeg ser jo ikke fisken, vet du. Jeg begynner å slite med synet nå. Ja, fin da. Ja, fin. Kom her da. Oi, den er jo skikkelig fin. Ja, veldig fin. Ja da. Ja da. Heilig. Ja, det var fin. Da begynner det å ligne. Det var digg, det. Da begynner det å ligne. Ja. Der spyttet han flua, selvfølgelig. Det er helt konge, ass. Se på den, da. Den var fin. Nydelig. Tusen takk. Den var kjempefin. Det er nesten sånn jeg står bare... Den er fin. Det hoppet der, det var så tøft. Det var så gøy.
Og tok så pent. Her stod grunt da. Ja, men det var en sånn liten lomme bak den hvite steinen der. Men nå så jeg ikke noen ting, altså. Se på kroken da. Oi. Bærelsenbøyen. Ja, den var fin. Det blir jo, det er som du sa, at det må liksom ikke være noe sånn klokka 1 eller klokka 5, eller du kan bare dra til elva og nymfe. Ja. Nå kan Eivind sove. Ja, faen, det var deilig avslutning. Det var deilig avslutning. Ja, det var kjempedeilig. Yes! Nymfing. Så close, for den kom jo mot meg, så jeg måtte jo, og så var den jo der. Ja. Og så er det bare full kontakt rett i luften. Du har jo hatt en fantastisk dag, det har vi jo sett. Har du lyst til å si litt om det? Ja, det kan jeg godt. Jeg skal prøve å si lite. Kunne sikkert snakket lenge, men det har egentlig bare vært positivt. Altså jeg har liksom tenkt at det er mye ball med fortommer og fluer, og det hekter seg opp, og veldig litt av det. Og ekstremt mye nærkontakt med fisk. Og det blir ny opplevelse, det blir spennende, det er veldig følsomt. I tillegg så blir det litt personlig, fordi det bringer opp en del gode minner fra jeg var liten da. Så jeg får tilbake den lekenheten i fiskinga, den tar over sånn som vi holder på, sånn som vi har holdt på. Hei, ta den du! Hei, kan ikke du ta den da? Ser du den fisken der? Sånn da. Og det er klart, når som helst på døgnet. Trenger ikke å... Nei, virkelig ass. Det er terskelløst. Rett og slett. En annen ting er jo det at jeg har jo fått et nytt blikk i elva. Altså et nytt blikk inn i elva. Det blir en annen dimensjon. Jo, jeg har fisket litt under, men mye over vann. Eller oppå da. Nå har jeg plutselig lært noe helt nytt. Og når jeg kjenner, når jeg har holdt på ganske lenge, og du får et nytt rush med fluefiske, da tenker jeg det er et eller annet folk må få med seg. Du får fått tenning. Ja, jeg har fått full tenning. Så ja, der skal jeg ta. Det er moro. Utrolig moro. Og det er så mange nivåer man kan gjøre dette på, sant? Ja. Og det skal være sagt at det er ikke bare for småfiske. Det er absolutt en teknikk som fanger stor fisk. Nå har vi vært litt uheldige med forhold akkurat nå, fordi at det er lav vannstand. Fisken har akkurat rømt ut igjen i vannet sitt. Så lenge det står fin fisk, så er vi også ganske ofte i kontakt med det. Og det å stramme opp på en litt finere fisk, og du liksom bare setter det tilslaget, boom, går rett i luften, og du bare smeller og går, står med klasse 3. Ja, det jeg får ikke sove i natt, vi skal fortsette nå, nå må vi hjem. Ja, jeg får bare sånn der... Oi. Takk for nå! Yes. Takk for nå! Takk for nå! Takk for nå! Takk for nå! Ja, deilig.